Det er krisetider i Norge. Arbeidsledigheten har vært høy de siste årene. Store ungdomskull og mindre utvandring til USA er med på å gjøre situasjonen enda vanskeligere. For jordbruket er begynnelsen av 30-tallet en sammenhengende krisetid, med lave priser og tyngende gjeld. Det er overproduksjon i husdyrholdet, og mange tjener ikke nok penger til å kunne beholde gården. Ved inngangen til 30-tallet er det årlig 4000 gårdsbruk som må selges på tvangsauksjon i Norge. Først i 30-årene var her oppkjøpere av lammekjøtt, som vandret rundt på bygda og bød 40-50 øre kiloen for kjøttet. Også poteter og øvrige landbruksprodukter var dårlig betalt. Resultatet ble at gårdbrukerne ikke klarte sine bankterminer. Husene forfalt, og etter 15-18 års krisetid ble de fleste gårdene solgt på tvangsauksjon. Men alle disse menneskene som da ble hjemløse, var det ingen steder å plassere. Så de fikk bo i sine hjem mot å betale en moderat leie. Og de drev selv sine gårdsbruk. De fleste gårdene i Norge er preget av tradisjonell drift med gamle redskaper. Mange driver setrene sine på fjellet i sommer- og høstmånedene, og de fleste selger produktene sine på det lokale markedet. Utover 30-tallet dukker de nye gårdsmaskinene opp. Mange bytter ut hesteplogen med en bensindrevet traktor eller treskeverk. På de større gårdene i bygda hadde de anskaffet seg selvrensende treskeverk for motordrift. Disse reiste rundt på gården, også på Ada. Da tok det ikke lang tid for å treske det de hadde av korn. For både kjøtt- og melkeprodusenter blir det bedre inntjening når markedene reguleres fra 1930. Stadig flere bønder samarbeider om å sende ost- og melkeprodukter ut til kjøpmennene gjennom meierisamvirkene. Snart kommer det også sentraler for organisert omsetning av kjøtt og egg. Dyreholdet i landbruket er igjen i ferd med å bli lønnsomt. Det er lange tradisjoner i skogbruket i Norge. Utover 30-tallet driver fremdeles mange skogeiere med hogst og tømmerfløting. Det er imidlertid dårlige tider også her. Prisene har falt dramatisk de siste 10 årene. I 1930 er tømmerprisen bare en fjerdedel av prisen i 1920. Lønningene synker. Arbeiderne er ikke organiserte og kan dermed ikke stå imot lønnsnedslagene. Organiseringen av arbeiderne skyter imidlertid fart i 1929, og fra 1930 er konflikten et faktum. Fram til 1934 gjennomfører de fagorganiserte fløterne en rekke streiker og aksjoner. For de uorganiserte arbeiderne blir situasjonen vanskelig. De fortsetter arbeidet, men blir sett på som streikebrytere av fagorganisasjonene. Gjøvik-området i mai 1930. Fløtingsarbeidet fortsetter, selv om arbeiderne der er tatt ut i streik. De fagorganiserte går til aksjon.
Det ble straks spurt at noe var på ferde, og politiet var ikke sene med å innfinne seg. De troppet opp fem mann sterke med politifullmektig Moen i spissen. Disse tok straks streikebryterne under sine beskyttende vinger. Fløtingen ble innstilt med det samme de organiserte viste seg. Streikebryterne er så redde at de ikke tør gå ut med mindre en av politimennene følger dem. Ved Kristiania Spigerverk i Oslo merker arbeiderne nedgangstidene. Industriarbeidsplasser over hele landet forsvinner. I 1933 står en tredel av de fagorganiserte uten arbeid. Ennå finnes det ikke trygdeordninger som sikrer inntektene. Bare et fåtal av fagorganisasjonene har arbeidsledighetskasser. Jeg husker den første gangen jeg sto helt uten arbeid. Jeg gikk ute hele natta og funderte. Det var klart det var ikke min skyld at jeg ikke hadde noe å gjøre, men jeg hadde giftet meg og familien måtte ha mat. Det var i slike stunder du kunne tenke, den dagen jeg ikke har mat å gi ungene, da går den første glassruta i kolonialbutikken i St. Mariegata. For mange arbeidsløse industriarbeidere er fattigkassa utveien. Men det skjer også at de bryter seg inn på matlagrene og stjeler mat. Myndighetene ser på dette som forbrytelser, men deler av arbeiderbevegelsen mener problemet ligger hos regjeringen. Så lenge arbeiderklassen sulter, mens matlagrene ligger fulle og i mange tilfeller ødelegges og tilintetgjøres, må man forstå at det behøves ingen agitasjon. Når man ikke kan skaffe mat på annen måte, så tar man den der hvor den finnes. Tidlig på 30-tallet gir det norske Arbeiderparti ut en rekke propagandafilmer. Det er et dystert bilde som tegnes av et Norge som ikke styres av arbeiderne. Den høye arbeidsledigheten og den sosiale nøden på begynnelsen av 30-tallet gir arbeiderbevegelsen en kraftig vekst. Oppmøtet på 1. mai-feiringene vokser. Det tjener det norske Arbeiderpartiet på. Ved valget i 1933 mangler Arbeiderpartiet bare 7 mandater på rent flertall. De første årene etter valget nekter de borgerlige partiene å dele makten. Men fra 1935 gir Bondepartiet sin støtte til Arbeiderpartiet. Det gjør at Johan Nygaardsvold kan danne regjering i mars 1935. Regjeringsskiftet kommer samtidig med en oppgangstid i Norge. Fra midten av 30-tallet øker sysselsettinga igjen, prisene stiger, og konfliktene i arbeidslivet er nærmest fraværende. Stadig flere nordmenn opplever gode tider, og på Sørlandet er det båtliv og bading som preger sommerdagene i 1935.
Det enda lenge til de mørke skyene fra Europa kommer til Norge.